Jeg heter Vidar Leto. Jeg fra Skien og 39 år gammel. Der jeg musiker, sanger, stand-up-komiker. Og så reiser jeg også rundt og holder en del inspirasjonsforedrag. Det å være kortvokst i denne bransjen her egentlig veldig spesielt. Så i starten så har jeg vel følt at jeg måtte bevise mye mer. Og jeg tror nok det at det har vært en ekstra som pådriver. At nå skal jeg virkelig komme og ta dere. Jeg meldte meg på The Voice fordi at nå trenger jeg å komme meg enda videre fra det stadiet jeg er. Du er mannen som elsker å stå på scenen. Ja, det kan du veldig trygt si. Hva er det som er så tiltrekkende med det å stå på en scene? Det å kunne glede andre mennesker på en eller annen måte. Enten det er musikk eller stand-up eller hva det er for noe. Altså, det å kunne være med på å skape en god stemning. For å si det litt sånn ironisk i mitt tilfelle, å løfte folk opp litt, ja. Synes jeg er veldig ålreit. Så vil jeg så gjerne vise folk at alt går. Det er kun deg selv som setter dine egne begrensninger. Så hvis du har noen drømmer, så bare kjør på. Det er et menneske jeg håper og tror blir veldig glad hvis jeg går videre i dag. Og det er mamma. Nå er jeg begynner å få, det kribler. Jeg er nervøs, men jeg tror jeg er sånn hovednervøs. For jeg gleder meg også. Gleder meg, gruer meg, salig blanding, god blanding. Jeg tror det blir gøy, altså. Gypsy woman, tell my mother, for I was born. You got a bull-town coming, gotta be son of a gun. And world's gonna know what the world is all about, but you know I am. Everybody knows. As you see, I got seven other daughters, babe. Don't you mess with me, because I'm a hoochie-coochie man. Everybody knows I'm a Hei, Sand. Hva heter du? Hei, Vidar heter jeg. Hei, Vidar. Hvor er du fra i landet? Skien. Du går jo en vei som er på en måte gått opp av en del sånne veteraner opp gjennom årene. Det gjør at det kreves helt ekstreme på en måte, nerve. Og du har, jeg synes du hadde veldig mye, og særlig til å begynne med. Grunnen til at jeg ikke trykket var at jeg følte at det kanskje kunne bli tatt enda lenger. Følelsesmessig og formidle av det som blir sagt kanskje enda tydeligere. Men jeg synes det var veldig kult å høre på det, altså. Så det gjorde mye for meg også. Når jeg hører den grooven, så får jeg lyst til å bare plassere en stripperstang her, og så bevege meg litt sånn elegant rundt den. Det er ingen som stopper. Nei, ja, det er ikke noe stripperstang, og jeg gjør ikke sånn på TV, Espen. Jeg oppfører meg som en lady. Ja. Nei, men jeg tror jeg bare skal ty stille nå. Men det var dritbra, og vi satt med kjempesmil, og altså, ja, jeg nøt det. Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Tusen takk.